Da skal vi ta oss og se. En person oppi. Oi, to personer oppi. Der kommer jo en tredje person, og fjerde person, og fem. Det var noen voldsomt mange som fikk plass oppi denne esko der. Og enda en dame, en bamse og... Nei, men... Ja, arbeidsfolk. Å, nei, men hva skjer med den? Og en person til. Åh, det er jo ingen som klarer å løfte det, der, eller? Hæ? Oi, hulken. Han klarer det.